Men så jeg vil jo gjerne se spiselig ut, for å si det sånn. Til høsten er ringreven Nils Vogt aktuell med stykket Suffløren på Oslo Nye Sentralteatret. Men den folkekjære skuespilleren er også svært opptatt av å holde seg i form. Vi går litt da... Nei, jeg trener ikke så mye. Prøver å spise riktig. Ja, du prøver å spise sunt og gå litt? Ja, jeg prøver å spise veldig sunt. Spise mye grønnsaker. Ja, det mange unge som forbereder seg nå til SK 2015. Altså, det står for sommerkroppen 2015. Ok. Er du noe sånn, tenker du på at badesesongen kommer liksom? Altså, det gjelder å ha litt farge da. Men så jeg vil jo gjerne se spiselig ut, for å si det sånn. Men jeg legger ikke noe spesiell vekt på det, for å være grenser. Det overlater jeg til ungdommen. Mm.